Da vi direkte inne fra kronsmiddel i Indrettsplass. Galgen har overkjørt Klaus Lundekvams sitt maskineri Bønes 6-1 i dag. Og først, fenomenet Kristian Lindblad. Hva syns du om kampen i dag? Nei, det var bra. Det begynte litt slurvete, men så jobbet vi på legenden på topp og fenomenet på venstrebekken, og hva du vil si. Ja, for det her var en skikkelig teamkamp igjen. Alle 11 kjører på, ser Henrik i mål, leverer i dag. Hvor viktig er det at laget fungerer som enhet, og at ikke bare enkeltspilleren skal levere? Ja, du kaller ikke, vi vil alltid trymfe enkeltspilleren. Så hvis alle kan bidra, så vil man jo få et mye bedre resultat. Kontra hvis du har én spiller på topp, da. Ja. For i dag så har vi 6 ulike toppskårere. Ingen av dere, men du med 2 assister, Kristian. Stemmer. I fjor så var du ikke inne i varmen. I år så har du virkelig gjort venstrebekken til din. Hvor godt er det å være inne i varmen og virkelig være klar til å bidra til opptrykket? Nei, det er godt det. Det skal synes at jeg var skadet i fjor da, så det var derfor. Men, nei, det er gøy. Jævlig bra. Skikkelig stolt. Jeg har spilt på gangen da. Det er dritmykt. Rett og slett en nydelig flyt. Gutta, dere er en start av en Asker-storm i Galgen-gruppa. Hvor mange er det fra Asker nå? I gruppa totalt så er det vel, vi har 3 på første laget, så er det 1-2 på alle. Tror du ikke de har noe å si med fremgangen, etter vi har fått inn mer Asker-blod? Ja. Vi er jo smarte, da. Vi er jo intellektuelt... Og du ser jo alle som er fra Asker, de vet å håndtere ballen. De er små passningsspill, så... Ja, vi har jo penger, da. Ja, penger og hårsjelé og... Ja. Gutta! Nå har vi 3 seire på 3 kamper. Neste motstander og avgjørende om vi skal vinne gruppa, Minde. Hva tror du om den kampen? Seier. Seier, det er jo det sterkeste laget. Ja, ja, men de har kommet også. Ser ikke jeg som kan stoppe oss nå. Det er ikke det. Om dere skal nevne banens beste i dag, hvem blir det? Fenomenet. Fenomenet. Da takker vi for her, Kristian Fenomenet Lindblad. Dagens spiller, vi er klar videre. Galgenskipet gir seg ikke.